Jeg trengte i hvert fall så mye lys. Ja. Ja, det var nesten bare litt bedre. Ja, Karin Joachimsen kommer fra Langøya, men hennes forfedre må ha kommet vestfra. Skal hun dømme etter temperament og kopperrøde hår? Hun er en av de få som er smilende og i godt humør bestandig, noe som vi andre setter pris på. Vi hadde tidlig hørt at hun best likte diskret hjemmeparty, så derfor sjelden var å se på de offentlige tungleplasser. Nærmere studier har satt oss ettertrykkelig på plass. Særlig på russefestene har vi sett at hun kan legge atskillig festglede for dagen. Vi andre får ikke særlig glede av hennes privatliv, da hun til stadighet har en eller annen forbindelse med Sortland. Ja. Det var jo på samme øya. Hun er periodisk grønnsaksspiser av frykt for overflødige gram. Kjennetegn, jeg hadde med gulrot hver dag. Kjennetegn, lydhørte lerketriller med en avsluttende uartikulert hikst. Ja.